Hallo alle sammen, dette er del 2 av en serie om politiske partier i Norge. Hvis du ikke har sett det igjen, så er det bare å trykke på videoen du ser nå. Ok, la oss fortsette der vi slapp. Kristelig Folkeparti, også kalt KrF, er et parti som ble stiftet i 1933. Deres partileder er Knut Arild Hareide. Hvis man ser i KrF sin presentasjonsbok på deres hjemmeside, står det: KrF er et kristendemokratisk sentrumsparti som bygger sin politikk på tre grunnverdier. Det kristne menneskesynet, nestekjærligheten og forvalteransvaret. Venstre, forkortet til V, er Norges eldste parti og ble stiftet i 1884. Deres partileder er Trine Skei Grande. På deres hjemmesider beskriver de seg selv slik: Venstre er Norges liberale parti. Vårt utgangspunkt er det enkelte menneskes personlige frihet og det ansvaret vi har for fellesskapet, for miljøet og for hverandre. Derfor er skole, miljø, verdiskaping og velferd våre viktigste saker ved dette valget. Ifølge Venstres hjemmesider fikk de til reformer som folkestyre, religionsfrihet og allmenn stemmerett i Norge. Høyre, forkortet til H, er Norges nest eldste parti. Det ble, i likhet med Venstre, grunnlagt i 1884. Venstre ble grunnlagt i januar, mens Høyre ble grunnlagt i august. Partilederen i Høyre er Erna Solberg. Erna Solberg har selv uttalt at Norge trenger nye ideer og bedre løsninger. Det står også på deres hjemmesider: Høyre har nye ideer og bedre løsninger for et samfunn med muligheter for alle. Vi bygger vår politikk på tillit til enkeltmennesket. Høyre vil sette grenser for politikk og tydeliggjøre det personlige ansvaret. Lengst til høyre så finner vi Fremskrittspartiet, forkortet til FRP. Fremskrittspartiet er i likhet med SV et relativt nytt parti og ble stiftet i 1973. Deres partileder er Siv Jensen. Dette er et utdrag fra FRP's prinsipprogram for 2013 til 2017. Hovedmålet er sterk nedsettelse av skatter, avgifter og offentlige inngrep. Det fundamentale i vårt samfunnssyn er troen på og respekten for det enkelte menneskets egenart og retten til å bestemme over eget liv og økonomi. Enkeltmennesket er, sammen med familien og eiendomsretten, det grunnleggende i samfunnet. Man har i tillegg partiet Rødt helt på venstresiden. Dette er ikke et stortingsparti, men jeg synes det er greit at dere vet om det også, ettersom det har representanter i flere kommunestyrer og fylkesting i landet. Partiet ble stiftet så sent som i 2007, og deres partileder er Bjørnar Moxnes. De beskriver seg selv slik: Rødt er et nytt, revolusjonært alternativ i norsk politikk. Rødts mål er en verden uten undertrykking og utbytting som bygger på solidaritet og rettferdighet. Ja, det var alt for denne gangen. Håper dere fikk et utbytte av denne episoden også, og at dere lærte litt mer om norsk politikk. Ha det fint da, og godt valg!